ikke du som trenger hjelp. Du har makten til det. Men det er din tur nå, Anna. Det er det her du er bestemt for. Som jeg er bestemt for? Ja, Nordland, det var vevd denne stunden her inn i livsveven din. Nei, det er min egen vilje som bestemmer. Men du må hjelpe meg, Anna. Du synger en galning som jeg lærte deg da du var liten. Det er mektig trolldom i den, og det er trolldom som kan hjelpe en Håkon og en Kark i stria som kommer nå. Hva er det sin trolldomsgall? Det er som en kristen. Du får finne mange til å sønge i lag med deg. Men det er du som har den sterkeste troen. Men det er jo ennå tro! Det er ikke hva du tror på som er det viktigste. Det er styrken i troen. Trolldom er stor synd. For Kark sin skyld. Ti. Sverd ti. Skjold blir splintra. Vindtid. Verktid. Skjold blir splintra. Øks ti. Sverd ti. Hevna far sin med krafta fra urgammel tid. Han fikk styrke fra Thor og Odin, og Torgerd Hølgabrur slo fienden ned til jorda med frykt. Den som hadde gudene med seg i stria, han vant til sist. Nå har Håkon Ladejarl lagt hele landet under seg. Nå har han all makt. Håkon Ladejarl har all makt, ikke bare i Trøndelag, men i 16 fylker. Håkon Ladejarl er mektig Asland, mann i landet. Danekongen er viktigere ennå. Hold kjeft, Kark.
Ja, sånn var det han Håkon hevna far sin. Nå ja, i hvert fall nesten sånn. Vi skaldene, vi liker å fortelle historier sånn som storfolket vil ha. Det blir å legge til litt og ta bort litt.